heter Elina, og i denne episoden av Prosjekt Microbit skal vi se på hvordan vi kan lage tegninger ved hjelp av en RGB-matrise. Vi har gjenbrukt en del av koden fra den forrige videoen vår, så om du ikke har sett den enda, anbefaler jeg at du ser den før du starter på dette prosjektet. Koden fungerer på den måten at man har en peker som flytter seg fra piksel til piksel over matrisen når man vipper på kontrollen. Dersom jeg trykker på A-knappen, låser jeg fargen og posisjonen til pekeren. Dersom jeg tegner feil, kan jeg fjerne det jeg akkurat tegnet ved å trykke på A igjen. Dersom jeg trykker på B, kan jeg bytte farger, og deretter tegne med denne fargen. Dersom jeg er fornøyd med tegningen min og vil beholde den, trykker jeg på A og B samtidig. Da forsvinner pekeren, og tegningen min kan ikke endres på før jeg trykker på A og B igjen. Dersom jeg vil tegne en ny tegning, trykker jeg på Reset på microbiten som er koblet til matrisen. Ettersom det er ganske mange LED-lys i den matrisen vi skal bruke, trenger vi å bruke en litt høyere spenning enn de 3,3 volt som kan leveres av microbiten. Vi trenger derfor litt mer utstyr enn vi vanligvis bruker. Matrisen vi bruker er en 8x8 neopixel-matrise fra Adafruit. I tillegg trenger vi en microbit, en motstand på ca. 400 ohm for å jevne ut signalet, en kondensator på 1000 mikrofarad for å unngå mye strøm når man starter opp, en batteripakke, ledninger og en levelskifter. Denne brukes til å konvertere fra 3,3 volt-signalet fra microbiten opp til 5 volt-signaler til å styre matrisen. I tillegg bruker vi et oppkoblingsbrett. Dersom man ikke har stor nok motstand, kan man bruke flere mindre motstander og koble disse i serie. Til kontrollen trenger vi en microbit og en batteripakke. Her kan dere se oppkoblingen av elektronikken rundt matrisen. Her går spenningen på 3,3 volt, forsynt av microbiten. Og her går spenningen på litt under 5 volt, som er forsynt av batteripakken. For å fungere ordentlig trenger matrisen en høyere spenning enn den som kan bli levert av microbiten, men det må ikke overstige 5 volt. Her kan dere se alle koblingene som går til jord, og her kan dere se hvor signalet går som forteller matrisen hvilke lys som skal lyse, og med hvilken intensitet og farge. Koden til kontrolleren er ganske lik koden som ble brukt til å lage det første tegnespillet, men det er gjort noen endringer. I denne koden starter vi med å sette radiogruppe slik at de to microbitene kan kommunisere. Deretter lager vi en liste med farger som er de fargene vi kan bytte mellom når vi tegner. Om man ønsker andre farger, kan man skrive inn heksverdien til fargen i stedet for å bruke disse standardfargene. I tillegg bestemmer vi hvilken farge vi skal starte med. I dette tilfellet starter vi med fargen som befinner seg på det nullte elementet i listen, altså rød. Når A-knappen trykkes ned, sender vi radiosignalet tegn. Og når B trykkes inn, går vi til neste farge i listen og sender denne fargen til matrisen. Vissetningen passer på at vi starter på starten av listen igjen når vi bytter fra den siste fargen i listen. Når A og B trykkes inn samtidig, sender vi signalet redigeringsmodus. Hva signalene som sendes gjør, bestemmes i matrisekoden. Gjenta for alltid-blokken er også ganske lik den som ble brukt i den tidligere videoen vår. Forskjellen er at her har vi en litt større matrise, og at i stedet for å skru av og på lys, sender vi et radiosignal med koordinatene til pekeren vår. Nå skal vi se litt nærmere på matrisekoden vår. Vi starter med å sette radiogrupper slik at vi har mulighet til å kommunisere med kontrolleren vår. Koden starter med at man oppretter et array som skal holde styr på fargene til de enkelte pikslene. Et array brukes til mye forskjellig, men i dette tilfellet bruker vi det som en nummerert liste. I denne listen har vi indeksen som pikselnummer, og fargen på dette pikselet som det vi putter inn i listen. Vi starter med at alle pikselene har verdien 0, som vil si at de ikke har noen farge. Etter hvert som programmet vårt kjører, vil vi bytte ut dette elementet med fargen til pikselen vi tegner. De neste blokkene med kode initialiserer matrisen. Dette vil si at vi forteller microbiten hvor mange LED-lys som er koblet til. Deretter setter vi lysintensiteten før vi passer på at alle LED-lysene i matrisen er slukket før vi begynner å gjøre noe som helst. Det er dette disse to blokkene gjør. Her setter vi noen variabler. Vi setter startfargen til rød, og deretter sier vi at pekeren skal starte koordinatene x er lik 4 og y er lik 4. Dette tilsvarer et av lysene i midten. Til slutt sier vi at vi skal starte redigeringsmodus. Når radioen mottar et radiosignal, har man flere vissetninger for å finne ut hva som ble mottatt og hva man skal gjøre videre. Den første vissetningen spør om man mottok en X og om man er i redigeringsmodus. Dersom begge deler stemmer, gjør man det som kommer videre inn i vissetningen. Hver gang vi endrer på en X eller Y-koordinat, sjekker vi i arrayet hvilken farge som var på plassen vi akkurat hadde pekeren, og endrer denne fargen tilbake til det den var før vi flyttet pekeren dit. Deretter oppdaterer vi X eller Y-variabelen før vi setter pekeren på riktig plass i matrisen. Vi bruker matriseshow for å oppdatere lysene i LED-matrisen.
Koden for når vi mottar X eller Y er nesten helt like. Eneste forskjellen er hvilken variabel vi oppdaterer. Man kan bruke formel 8y pluss x for å regne ut nummeret til et lyset ut fra x og y-koordinaten. Her bestemmer 8y hvilken rad man er på, mens x sier hvilken kolonne man befinner seg i. Dersom x er lik 0 og y er lik 0, får man nummeret 0. Og dersom man har koordinatene x er lik 3 og y er lik 7, får man da 7 ganger 8 pluss 3, som er lik 59. Om vi mottar signalet farge fra kontrolleren og vi er i redigeringsmodus, vil vi først endre tegnefargen til den nye fargen vi mottok fra kontrolleren. Deretter oppdaterer vi pekeren med denne nye fargen. Dersom vi mottar signalet tegn fra kontrolleren og vi er i redigeringsmodus, vil vi låse fargen til pekeren til posisjonen til pekeren. Her har vi en viss setning som sjekker om det allerede er tegnet noe i den pikselen vi ønsker å tegne. Dersom det ikke er en farge der fra før, tegner vi med den nye fargen. Men om det allerede er en farge der, så fjerner vi denne. Her er det spesielt nyttig med listen vår som holder kontroll på alle lysene i matrisen. Om vi mottar signalet redigeringsmodus, vil vi først sjekke om man er i redigeringsmodus eller ikke. Og dersom vi allerede er i redigeringsmodus, vil vi sette variabelen redigeringsmodus til usann. Deretter farges LED-lyset der pekeren var til den fargen lyset hadde før vi flyttet pekeren dit. Dersom vi ikke er i redigeringsmodus, vil vi sette LED-lyset til der vi hadde pekeren sist til pekefargen vår. Det vil si der vi var før vi gikk ut av redigeringsmodus. Programmet vårt vil fungere slik det er nå, men pekeren vil kanskje være vanskelig å se ettersom den vil se helt like som deler av tegningen vår. Vi ønsker derfor å få den til å blinke slik at vi enklere kan skille den fra resten av tegningen. For å få den til å blinke bruker vi gjenta for alt i blokken. Hvis vi er i redigeringsmodus vil vi først få pekeren til å lyse pekefargen i for eksempel 100 millisekunder, før vi skrur den av i for eksempel 20 millisekunder. Dersom vi implementerer blinkingen vår på denne måten, må vi også legge til en ekstra blokk i den siste ellers viss-setningen vår. Vi legger til en pause her på ca. 150 millisekunder for å være sikre på at vi er ferdig med blinkingen vår før vi fjerner pekeren. Hvis ikke vet vi ikke helt hva slags farge vi får på pikselen med samme posisjon som pekeren. Og her kan dere se at koden vår fungerer. Takk for at du så på, og håper du vil følge med videoene videre.